Statsråden har vist til at man nå skal vente på mediestøtteutvalget, og så skal man se på utviklingen i EU, og så skal departementet utrede, og jeg synes jeg allerede hører at det vil komme til å gå noen år. Problemet nå er jo at dette haster alvorlig. E-bokmarkedet har ligget og vaket, det har ikke løsnet, nå løsner det. Amazon og de store aktørene internasjonalt er i ferd med å iverksette sine systemer for dette. Det er et utrolig viktig poeng at vi har systemer og distribusjonssystemer som springer ut fra norske miljøer, norske forhold. Systemet, altså hele tyngdekraften i det digitale markedet, er enorm og viser seg jo virker veldig monopoliserende, også i internasjonal forstand. Wikipedia, Google, jeg nevner i fleng, det er store, tunge internasjonale aktører som altså presser på. Problemet i denne saken, til forskjell fra en del av de andre tingene som diskuteres, og det er e-boksaken, er at hvis bransjen ikke får et klart svar på hvor dette havner, så vil vi ikke få satt i gang de norskbaserte systemene. Er statsråden bekymret over at vi ikke later til å få systemer som springer ut fra den norske bransjen til distribusjon av e-bøker, eller synes statsråden det er helt greit at vi vil være henvist til Amazon, Google eller hvem det skal være av de store i fremtiden? Statsråd Johnsen. Ærede president, dette er jo på mange måter en debatt som avhenger av hvilken ende du ser problemstillingen fra. En måte å se det på er jo å stille spørsmål om dagens regelverk, altså er til hinder for utvikling av ny teknologi og nye digitale løsninger. Det er en diskusjon. Og en kunne jo svare med å si at nei, snarere er det vel slik at det er dagens fritak for de trykte ord, altså bøker, vanlige bøker, som kanskje er noe av utfordringen. Ikke det at en mangler fritak for digitale versjoner. Det er på en måte å se det på. I hvert fall så langt jeg har kjennskap til saken, så jobbes det nå med under høgtrykk i EU for å prøve å komme fram til felles regler, både når det gjelder netthandel og de problemstillinger vi her har tatt opp. Mediestøtteutvalget skal legges fram senere i høst, og jeg skal love at vi skal ikke bruke vinter og vår på å utrede dette spørsmålet, fordi at det er et viktig spørsmål, både det enkeltspørsmålet vi behandler i dag, men også på en måte mer å se dette i sammenheng med momssystemet totalt, så vi skal ikke bruke mer tid enn nødvendig, ærede president.